Dawa på norsk. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest barmhjertige, den evige nåderike. Rabbi sharli sadri, wa yassir li amri, wa uhlul uqdatal min lisani, yafqahu qawli, som betyr, ja Allah, utvid meg bristet mitt, og lett min oppgave for meg, og fjern hindringen fra min tale, så de kan forstå hva jeg sier. Ramadan Mubarak. Ramadan blir observert av muslimer for å minnes når Gud avslørte de første kapitlene i Koranen, islams hellige tekst til profet Mohammed. Muslimer tror at i løpet av denne perioden er himmelens porter åpne og helvetes porter er stengt. Muslimer markerer den hellige måneden ved å faste, og at det er ansett for å være en av de fem søylene i islam. Allah sier, «Å troende, fastene er forskrevet dere slik som de var forskrevet dem før dere, slik at dere må bli gudfryktige.» Koran kapittel 2, vers 183. Nå hadis fortalt av Abu Huraira. Jeg hørte Allahs sendebud si om ramadan. Den som bar om natten i den ramadan-måneden var oppriktig tro og håpet på en belønning fra Allah, så vil alle hans tidligere synder bli tilgitt. Sahih al-Bukhari nummer 2008. Bok 31, hadis 1. Abu Huraira sa, Allahs sendebud sa, når ramadan kommer, åpnes barmhjertighetens porter og helvetes porter blir lukket, og djevelen blir lenket sammen. Sunan an-Nasa, nummer 2100, bok 22, hadis 11. Hvordan ønsker du noen en lykkelig ramadan? Du kan utveksle hilsener fra ramadan ved å si ramadan karim, som oversettes til ha en generøs ramadan, eller ramadan mubarak, som oversettes til lykkelig ramadan. På den siste dagen av ramadan, som er id, endres hilsenen til id mubarak. Å Allah, tilgi oss for alle våre synder og ta oss med på velsignelser og lykke. Vi er veldig svake, gi oss styrken til å kjempe mot synder og mot den krisen med koronavirus som verden står ovenfor nå. Og fyll denne måneden med velsignelser, styrke, helbredelse og lykke fra deg. Amin. Jeg ønsker ramadan mubarak til alle mine brødre og søstre. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد او الله لا دين فري كومي اوفر محمد صلى الله عليه وسلم او محمد صلى الله عليه وسلم's familie slik du har brakt fred til Ibrahim al-Islam og hans familie sannelig du er prisverdig og strålende ja Allah velsign Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie slik du har velsignet Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Vakhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.